Og ved åpningen av denne julegaten, så vil jeg gjerne at dere skal synge sammen med meg første og tredje vers av, ja, den som passer best her er vel pengegaloppen. Men altså, kjære prester, beklager at jeg må si dette her, men det har sine grunner. Ikke vær med på å velsigne julegate, i alle fall ikke i november. Det er litt for tidlig, og det er vel ikke akkurat det man skulle vente med jula, egentlig. Vel, noe annet skulle jeg også sagt, et lite forslag. Et forslag som man kan ta opp diskusjon i familiekretsen. Jeg har tatt det opp, og det blir bråk, men det er kort og godt følgende. Det gjelder presangene mellom de voksne. Det er jo naturlig i dag. Man gir 500 kroner til kona for at kona skal kjøpe presang til han til 500 kroner, og så gjør det omvendt sånn, og så bytter man penger, og det går i en sirkel rundt. Men det er et slags idioti, vi er helt klare over det. Nå snakker jeg ikke om barnepresangene, for barna skal ha sin jul, og det er helt ordentlig det. Men alle de presangene som sirkulerer mellom voksne, kunne vi ikke bruke de til noe mer vettig, til noe mer gavmilt, noe mer hjertesaksbetont enn akkurat det der å bytte penger med hverandre. Det er ikke noe forslag som kom fra meg. Jeg så det var en gammel dame som skrev det i avisen. Og det skal ikke gå utover barna, men jeg synes det var så godt forslag at det var verdt å bringe videre. Synes dere det har noe for seg, dette å droppe voksbredsangen og gi det til noen annen? Det var fint, takk. Hjertelig takk for det. Takk. Men da tror jeg bare vi skal sende appellen videre til de tusen hjem og si dropp voksenpresangen i år. Det er så mange gode formål. Gi til noen som virkelig trenger, noen som kanskje med et helt annet mening i det kunne si, og takk for det.